Nåverdi H0 av utbetaling til evig tid når n går mot uendelig. La oss se på en gammel figur fra en tidligere video, der vi så på etterskuddsannuitet. Her begrenser vi oss til tre terminer, 1, 2, 3. Det vi nå skal gjøre i denne sammenheng, er å se på uendelig antall terminer. Altså, hva er sammenhengen mellom nåverdi og innskudd K0, og det tilfellet der vi ønsker å få kapitalen K ved alle terminer utover. Så la oss se litt på det, altså den grensa når n går mot uendelig. Så da kan vi starte med det resultatet vi så på tidligere, nemlig det her. Og da, i denne sammenheng, er faktisk den nederste mest hensiktsmessig å se på. Vi kunne også sett på den der, for de to her er jo helt likeverdige. Men denne er mest hensiktsmessig her, når vi skal finne sammenhengen mellom K0 og K i den grensa når n går mot uendelig. For det er altså antall terminer, og vi skal la antall terminer gå mot uendelig. Det er det som har med evig tid å gjøre. Og da ser vi at dette leddet her, det skal vi se litt nærmere på. Og når vi ser på 1 delt på 1 pluss r opphøyd i nt, så vet vi jo at renta, den er jo ekte større enn 0. Og det betyr at 1 pluss r er større enn 1. Så det som står på kjelleren her er noe som er større enn 1, og da vil det her gå mot, i den grensa, når n går mot uendelig, så vil dette gå mot 0. La oss se bare på et eksempel. Hvis du tar 1 delt på 1 pluss 0,2, altså 20% rente da, n på den måten her, så ser vi det at når n blir stor, for eksempel n lik 50, så blir det her, når n går mot uendelig, så går det mer og mer mot 0. Med andre ord, det vi kan skrive rent teknisk og matematisk, at lim når n går mot uendelig av 1 delt på 1 pluss r i nt, det er lik 0. Det betyr at når vi ser på den der evig tidssammenhengen, så går dette leddet her mot 0. Og vi kan bare se bort ifra dette, og står igjen bare med k delt på r. Slik at når vi da oppsummerer det her, så ser vi til at nåverdi K0 ved etterskuddsannuitet, utbetaling til evig tid, den eneste forskjellen på denne og denne, er det at dette leddet har forsvunnet. Så sammenhengen mellom innskudd K0, det vi må sette inn her, og den samme kapitalen vi da kan ta ut i hvert enkelt termin til evig tid, sammenhengen mellom den K-en og innskuddet K0 er gitt ved denne enkle formelen, som altså bare er et spesialtilfelle av den formelen her, i den grensa når n går mot uendelig, for da er dette her lik 0. Legg også merke til at dette og dette har nøyaktig samme forutsetninger, altså at første utbetaling skjer i en termin etter innskuddet. Ellers så må også renta være den samme til evig tid da, så dette her er konstant rentesituasjon. Så de er veldig like disse her nå. Det eneste forskjellen er at her går n mot uendelig, og da forsvinner det leddet. Og vi står igjen med denne enkle sammenhengen.